13 sekunder mellom de to forrige gang. Ja, det er avslutningen bra da, av Ekhagen. Og nå kjenner til og med Therese Johaug det litt opp på flata. Men hun treffer fortsatt bra og klarer å skyte fart. Det Heidi Weng er på vei mot mål. Slåss om en tredjeplass her, Heidi. Kan ikke gjøre noe med Therese og kanskje heller ikke noe med Marit. Ja, hun hadde utlignet farten til Bjørgen da. Bjørgen så litt stivet, så skal ikke helt gi opp det. Hun knuser i hvert fall Martine Ekhagen i dag. Og dette er det beste løpet hun har gått denne helgen, Weng. Absolutt. Hun er på gang mot verdenscupen neste helg. Men selv Marit Bjørgen har ingen sjans mot denne jenta. Ja, Therese Johaug har vært formidabel denne helgen på Beitostølen. Vant på fredag. Ble nummer 4 i sprint. Det sjokkerte jo de fleste i går. Og her vinner hun helt suverent. Jeg tror dette er kanskje det beste løpet hun har gått noen gang. Rent fysisk. Det er helt på høyde. Men da ble verdensmester i Holmenkollen, tror jeg. Og vi har hatt mye dueller i internasjonal kvinnelangrenn mellom Bjørgen og Kowalczyk de siste årene. Nå fører vi Therese Johaug opp i det samme selskapet. Det er 3 som skal kjempe om seieren i vinter internasjonalt. Det er ganske stor forskjell på kroppsspråket til Marit og Therese i dag også, synes jeg. Therese i superslag, råpig, mens Marit fortsatt er litt tung og seig enda, men... Og her kommer Bjørgen, som har hatt en av sine litt svakere dager i sporet, og så har det selvfølgelig vært demotiverende å få de tilbakemeldingene i forhold til Therese Johaug. Han var bare 3,6 sekunder bak på åpningspunktet, men så har det bare tikket på med nye sekunder hele veien for Marit. Full kontroll på Weng, men må se seg grundig slått av Therese Johaug i dag. 52,2 sekunder bak. Det er sjelden vare det hvis vi ser på de mange gode løpene hun har gjort de siste 3 årene. Men jeg tror ikke det er så mange internasjonale løpere som hadde lagt seg inn mellom Therese og Marit heller. Det er vel neppe noen flere enn 2-3. Jeg kan garantere at ingen hadde lagt seg foran Therese i dag. Det der er et av de råeste løpene i klassisk for damer noensinne.